Vi skal nå inn på temaet fellesnevner og lære litt mer om hva dette er, og dette vil da også bli veldig nyttig for deg senere i brøkregning. Målet for denne videoen er derfor at du skal kunne finne fellesnevner til to eller flere brøker. Hvis vi skal vurdere hvilken brøk som er den største av to brøker, må vi først utvide eller forkorte en eller begge brøkene så de får lik nevner. Det kalles å finne fellesnevner til brøkene. Fellesnevner er altså det laveste tallet som begge nevnerne er delelige med. Den brøken som har størst teller når nevneren er like, har da størst verdi. Det å finne fellesnevner er altså også viktig når vi da skal legge sammen eller trekke fra brøker, når vi da kommer til regning med brøk. Så la oss se litt på hvordan vi både skal finne fellesnevner, og hvordan vi kan avgjøre størrelsen på brøkene. For hvordan finner vi fellesnevner? En typisk oppgave som ikke har med pluss og minus av brøkene å gjøre, er da for eksempel hvilken brøk er størst, 2/3 eller 3/5. De kan da både tegnes slik, der figuren er delt opp i 3 deler og 2 farger er da markert, eller samme figur delt opp i 5 deler og 3 er da markert. Her kan det være litt vanskelig å se hvilken som er størst, men den ene er større enn den andre. Men hvordan kan vi avgjøre dette? Jo, dette kan vi avgjøre ved å finne fellesnevner. Det vil da kunne avsløre om den ene er litt større enn den andre. Måten vi da enkelt og raskt kan finne fellesnevner, er å finne ut hvilken gangetabell de begge hører til. Her kan vi se 3 og 5, og begge er da noe vi kan bruke i 5-gangen. En rask måte å finne fellesnevner, ikke nødvendigvis den minste, men en fellesnevner er å ta begge nevnerne og multiplisere de med hverandre. I dette tilfellet 5 ganger 3, som blir 15. Dette er ikke nødvendigvis, som sagt, den minste fellesnevneren, men det er en fellesnevner. Og vi kan også se om vi finner noe lavere, men det gjør vi ikke i dette tilfellet. Ofte kan det på en måte være lurt å se for eksempel 5-gangen da. 5, du får ikke 3 til å gå opp i 5, for neste er jo 3, 6, 9, og så videre. Du får heller ikke 3 til å gå opp i 10, som er det dobbelt av 5, men begge to går opp i 15, fordi 3 ganger 5, det er 15, og 5 ganger 3, det er 15. Så dette er faktisk den minste fellesnevneren du kan få på disse to brøkene. Da vi vet at dette er fellesnevneren, så må vi ta brøken og gange de opp, eller utvide de, slik at vi får fellesnevneren. Det så vi når vi da utvidet brøkene i 2 videoer tilbake, der vi da ganger med samme tallet oppe og nede i teller og nevner, og at da brøken fortsatt beholder verdien sin så lenge vi gjør det samme. Så 2/3, det er det samme som 10/15. Så gjør vi det samme med den andre brøken. For å få fellesnevneren der, så må vi gange med 3 oppe og nede. Så 3 ganger 3 er 9, og 5 ganger 3 er 15, 9/15. Og her begynner de å avsløre størrelsen sin. For hvis vi nå tegner de opp, har da delt inn den samme figuren i 15 deler, og så markerer 10 i den ene og 9 i den andre, så kan vi se at den ene er større enn den andre. Dette er da den viktige verdien av fellesnevner. Det å kunne enkelt se at hvilken av disse brøkene er den største. Og i dette tilfellet så er 10/15 større enn 9/15. Altså er brøken 2/3 den som har størst verdi av 2/3 og 3/5. Vi skal jobbe mer med fellesnevner senere, så det er viktig at dette er noe du øver på. Så her har du noen oppgaver som du kan teste ut. Finn fellesnevner og avgjør hvilken brøk som er størst.
5 sjettedeler eller 7 nideler? Og så, hvilken av figurene er størst? Den til venstre eller den til høyre av de grå? Eller da, den til venstre eller den til høyre av de grønne? Lykke til i arbeidet med å finne fellesnevner og finne ut hvilken av brøkene eller figurene som er da mest markert,